Etter strafferedning mot Stabæk er det selvfølgelig rett inn i studio hos Alve. Kjør Vignett! William Myhra, min venn. Redd og gods igjen. Velkommen. Tusen hjertelig takk. For en fantastisk kamp mot Stabæk, sett fra din side. Jo da, det ble jo en bra dag for min del også, etter en strafferedning på et ganske viktig tidspunkt her. Så smakte den godt, den. Men det viktigste er at vi klarer å dra i land en seier med et mål rett etterpå der, og få med oss noen ekstremt viktige poeng. Ja, absolutt. Og sånn sett fra tribunen da, så er det jo egentlig denne strafferedningen som snur hele kampen. Det er jo da jeg føler at da snur alt, da får vi virkelig troa på det, og vi skjønner at denne kampen vinner vi liksom. Ja, det er jo fint det, hvis det kan bidra med å gi litt energi til gutta som gjør at vi vipper i vår favør i går. For det var jo helt klart et viktig tidspunkt på 1-1 der, og da kan det ha vært en liten energiboost til gutta. Ja, jeg følte det, altså. Det var jo fantastisk. Altså, vi møter et hardt press av Stabæk. De kommer med ny trener, legger seg litt defensivt. Vi har mye ball, skaper egentlig en del, men de får en del farlige overganger på oss, og ja, ender jo opp med å få et straffe på 1-1 der, som selvfølgelig er helt kampavgjørende, og får en redning der, og at vi snur det til seier, det er jo helt fantastisk. Det virker som det er en utrolig god lag her hjemme på Marienlyst. Ja, det er det. Og vi går ut med en voldsom selvtillit, og det hjelper selvfølgelig ekstremt at vi har fått tilbake publikum også. Det tror jeg er med på å gjøre at vi er så gode hjemme i år. Og tilbake til kampen i går, så var det liksom en dag der det kanskje lugget litt mer enn det har gjort tidligere her hjemme, så har vi allikevel den roen i laget og den goen som gjør at vi klarer å vippe det i vårt favør. Ja, vi klarer å dra det igjen, og det blir litt sånn der Fort Marienlyst, det er jo det folk snakker om. Det var jo ikke i fjor, så hadde vi jo ingen supporter på tribunen, og vi tok jo flere poeng borte enn hjemme. I år så har vi jo fått endelig tilbake folk på tribunen, og vi har enda ikke tapt poeng på, eller vi har ikke tapt på hjemmebane da, og det sier jo litt. Ja, er du gæren? Det er gåshud å stå ut på her og høre gamle gress før kamp, og det gir 100% sikkert mange prosent ekstra. Ja. Nei, det er absolutt sånn det virker. Og vi må snakke litt om deg også. Du har jo vært i Godset i et par år nå. Hadde jo en kjempesesong i fjor. Fortell litt om hvordan tida di i Godset har vært til nå. Nei, det har jo vært, det er jo her jeg endelig har fått muligheten til å vise hva jeg er god for, så tida mi i Godset synes jeg har vært ekstremt fin tid. Det er vel bare en halv sesong der jeg har lugget litt, men det er sånn at man kommer styrka ut av, så føler jeg tok med erfaringen fra første året inn i sesongen i fjor, og klarer å slippe meg bedre løs og vise hva jeg er god for, og så spille på meg en del erfaring som jeg bygger videre på nå. Ja, absolutt, og det er jo, du kom inn første sesongen, du får litt kamp, og du, som du sa, det ble litt tøft på høsten, hele klubben var jo veldig, det var kun om å holde plassen som var viktig. Men du får erfaringer, du bygger videre på det, og i fjor, jeg tror du hadde flest redninger i hele serien, faktisk. Det sier jo litt. Ja, det er klart det er kvalitetstegn det. Det var jo litt sånn at det defensive i fjor var kanskje ikke styrken vår, så da ble det en del skudd på mål. Jeg kan bare snakke fra mitt ståsted. Hadde vi ikke hatt William Myhra i fjor, så hadde vi mest sannsynlig rykket ned. Det er veldig hyggelig, det setter jeg pris på. Ja. Nei, men du jobber jo veldig godt, det er jo et fint keeper-team. Du har jo Morten også, som har faktisk en del erfaring, og som pusher det hardt. Morten er en god keeper, så det virker som du jobber godt her. Det leveres jo på banen, og det leveres også på treningsfeltet. Definitivt. Morten er en super type som jobber knallhardt hver eneste dag, og sørger for at jeg jo må holde meg på tåhev. Og når du snakker om erfaring, så er det ikke mange som har en cupfinale i beltet, så det er en god konkurrent jeg har bak meg der, og en god venn også, som gjør at vi får det beste ut av hverandre hver eneste dag. For det er litt jeg føler i de tidligere klubbene jeg har vært i år, at
altså keeper-teamet, det er viktig at det er et godt team, for det er liksom ikke bare førstekeeperen som de fleste ser i kamp og sånn, det er både andre keeperen og gjerne tredje keeperen også, og en keepertrener, altså man blir en liksom gruppe i gruppa da, som jobber, altså håper å si det går med egen farge på treningstøy, og det blir jo sånn at det er viktig at man har en god gruppe der da. Ja, det er det. Du blir liksom keeper-posisjonen er en litt spesiell posisjon, hvor man er på en måte, det er vel det nærmeste man kommer en individuell idrettsutøver i et fotballag. Så ja, man skaper jo et litt ekstra sterkt bånd vi som er i den keeper-gruppa når man, for man er, man vet liksom hva det går ut på, og da støtter hverandre, gir hverandre tips, alle sånne ting da. Ja, man vet selv hvor utsatt den personen er, den som står ut på der, og da må man bare prøve å hjelpe hverandre så godt som mulig. Der så vi altså noen av de vanvittige aksjonene du hadde og har hatt for godset, og vi må rett og slett gå litt nærmere inn på noen av disse. Vi ser kjapt en redning mot Stabæk i fjor. Nei, vi må rett og slett se på den Stabæk-kampen her i fjor. Du trenger ikke å si så mye om akkurat dette, for dette er jo bare en helt fantastisk redning. Altså, det er jo helt drøyt. Ja, det blir, det prøver å holde meg litt langt inne på streken der og kjøpe meg tid til å reagere, og så får jeg til et bra skiv og overarmen opp der, så blir det en det er fin det, redning. Det er det vi kaller en TV-redning. Det er en ekte TV-redning. En ekte TV-redning. Og så går vi litt videre her. Det er jo mange å ta, men vi har plukket ut noen av de beste. Her er det jo Vadji som blir spilt alene igjennom. Ja. Og så kan du egentlig kommentere litt underveis hva du tenker her. I det ballen blir spilt der, så er det litt sånn om man kan komme ut og ta ballen før spissen, men det ser jeg fort at det er ikke mulig, så da prøver jeg å rygge litt inn igjen for å stresse den litt, og så ser jeg at han får et litt halvveis touch der, og da prøver jeg å komme ut igjen og gjøre meg så stor som mulig, for da vet jeg at han har øynene ned på ballen og prøver å få kontroll på den, og da er det ofte at de bare smeller og går et skudd, og da... Ikke sant? Prøver jeg bare å gjøre meg så stor som mulig, egentlig. Ja, for det, som du sier da, her er det jo på vei ut, og det jeg tenker jeg har sett mange keepere gjøre i denne situasjonen, det er jo at her kommer du ut, og det blir en kamp førstemann på ballen. Hvis spissen da kommer først, så blir det straffe. Ja, enten at han prøver å runde meg, eller jeg lager straffe, eller at han ser meg komme og har egentlig full kontroll på meg, da. Mm. Så prøver jeg å gjøre at jeg har mer kontroll på han ved å holde meg inne, og han må tenke litt lenger enn han måtte gjort hvis jeg ikke bare møtte han og kunne chippe eller prøvde å komme rundt eller et eller annet sånt, da. Ja, og vi ser nok denne situasjonen fra veldig forskjellige synsvinkler, for jeg tenker litt mer på spissen her og sånn, men det er jo veldig viktig det du sier, at når han får dette her litt dårlig touch her sånn, så vil han bare ha øynene ned på ballen. Mm. Og det er da du kan, altså... Da har jeg litt tid til å komme nærmere og gjøre vinkeren mindre. Og så ser man jo her han får avsluttet fra, er jo egentlig en... Det er selvfølgelig mulig å score, men det er jo en litt dårlig vinkel, og du gjør det jo selv stor også, så du dekker jo mesteparten av målet. Ja. Og så må jeg bare kommentere den klassiske utskjellingen etterpå her, da. Det er jo sånn obligatorisk for alle keeper å gjøre. Ja, det er mye adrenalin ja, det er sånn det skal være. Det er helt riktig. Da må du komme ut på en måte. Og så hadde du jo en kamp her hjemme mot Start i fjor også. Det endte jo opp til å bli 1-1, og du sto jo nok en god kamp der, og her har du jo faktisk en dobbeltredning som er helt ekstrem. Her får du bare snakke litt selv om hva du tenker underveis.
Ja, på innlegget her så er det litt sånn om man skal ut eller ikke, og så ser jeg at den er såpass lav at jeg må holde meg inne bare og prøve å reagere på det første skuddet. Det klarer jeg jo greit. Han setter den jo ganske midt på meg der, men ja, for da redder du med beinet her nede, ikke sant? Ja. Ja. Så det var egentlig bare en reaksjonsredning der, og så ser jeg når han får ballen igjen der at Mikkel dekker en del på din høyre side. Ja, min høyre side, så riktig. Da prøver jeg egentlig bare å legge vekta litt over mot det hjørnet som er mest åpent der, da. Ja. Og så er det egentlig bare å reagere utifra det. For her er det nesten litt for vanskelig å se på disse bildene, men det er jo med hånda du redder her. Det er jo... Ja, det blir en... Det er en helt fantastisk redning. Det blir på en måte en liten sånn håndball... Et sånt håndballutfall, egentlig. Ja, det blir det. Og... Så... Ja, en sånn dobbeltredning er jo ikke... Det er ikke noe jeg fløy over. Nei, de smaker godt, de selvfølgelig. Så... det er gøy det å se det igjen. Ja, og så har vi et siste klipp her fra... Fra Stabæk borte. Det var en helt vanvittig redning. Vi gikk jo gjennom de på forhånd her, men denne her er jo både det med at altså, som spister skal man alltid hedde tilbake der ballen kommer fra, og gjerne i bakken. Her gjør han begge deler, og du klarer likevel å få den vekk med håndleddet der. Ja, det, jo, det der er jo egentlig de verste situasjonene for en keeper når du må flytte deg kjapt over og prøve å stoppe i balanse. Da. For det er lett å bare fortsette bevegelsen av den veien du er på vei. Men der får jeg stoppet bevegelsen såpass så at jeg klarer å være nok balanse til å komme tilbake der. Altså er det klart det er ekkelt når han stusser den rett før hånda mi der også. Det blir liksom... Eller for både den stussen og ikke sant, det er gress, det er gjerne litt bløtt, han skyter fart, du må tilbake igjen. Helt ned. Det er veldig mye faktorer som spiller inn på at dette er en meget god redning. Ja, det er de to tingene som gjør det der til en god redning. At han header ned og tilbake, da, som du sier. Og det er jo dere spisser trent opp til å gjøre. Så det ja, og her, som du ser på han, du ser jo reaksjonen. Han skjønner nesten ikke selv, for jeg tipper han den dag i dag er fornøyd med headingen. Ja, da, det er ikke noe dårlig. Og den går som regel inn, ikke sant? Men så, bare en veldig god redning klarer å stoppe det der, da. Ja, nei, det er nok en av de bedre jeg har hatt i karrieren, det der, så det er moro å se det igjen, da. Du får jo en god følelse når ja, du ser på det. Ja, absolutt. Det er ikke sånn at man tenker over de redningene hver eneste, da, så nei, det er gøy, da. Men noe som kanskje ikke gir en så god følelse, da. Siste episode av Studio Salve, før Stabæk-kampen, så hadde vi jo en quiz her. Da var det jo du mot Morten, din keeper-kollega. Hva tenker du om den quizen, egentlig? Nei, altså 7-3, det er jo alt for dårlig, selvfølgelig. Jo... Så jeg skammer meg, egentlig. 3 av 10? Ja. Det er jo pinlig. Det er flaut, og jeg får jo høre det hele tiden. Bare, nei, det skulle bare mangle, faktisk. Ikke bare Morten, men resten av laget også. Det er blytungt. Ja. Nei, vi har tatt turen til noen nye spillere på laget, og testet de, så får vi håpe at de er litt bedre enn Vilja. Ta en titt på dette her. Juksa? Det er ikke juks. Jeg bruker fasilitetene. Ja, 1907. Jeg skal ha 10. februar, jeg. Stemmer det, eller? Ja, det er klart jeg har gjort research. Faen, nå flytter det. Ja, det er 73, eller? 70. Faen. Det er det poeng du har. Nei. Nei, sorry. Nei? Ja. Jeg vet det er 5. Fitt, den er jeg skrev for. Fy faen, så dumt. Fått rota vekk den der køppen. Det verste var at det er to... Ja, det er to serier sølv... Nei, køpp sølv, sant?
Det var tre. Fy faen, så dumt. Det var ikke så mange jeg heller. Nei, må jeg stå i det. Ja. Hvor mange er du? På tre, eller? Ja, du har seks. Jeg er god margin nå. Champions League kvalik. Hvor støy jeg bruker røst, jeg. Har du den? Atletico Madrid. Ja, det var det jeg tenkte når jeg sa 2014. For jeg har sett da bildet der også. Madsen ser ut som 18 år gammel. Ja, det kan stemme. På land var det, ja. Vils. Hei! Faen! Du har rett, jo! Har jeg rett, ja? Ja. Du skal opp meg på landet. Jeg hopper. Ja. Faen, rett da. Det er det ikke. Ja, kjørte du. Hva er det, 1005? Ja, Wikipedia er feil. Bare å sende en klage. Jeg tok en kjapp telling, så... Telte meg sent da. Kom på halvveis! 1004 000! Jeg kom på 1005 der på den siden der. Ja, man spilte jo en sesong nå. Vils. Ekstra poeng til meg. Vi må over til neste hjemmekamp. Vi møter Odd, din gamle klubb. Hva tenker du om den kampen? Nei, altså, nå slo vel Odd Viking sist. Det er absolutt et godt lag. De har vel noen skader på noen ganske sentrale spillere, men de har liksom kvalitet til å erstatte de også, så det blir garantert en tøff kamp. Og vi må fortsette å være på det nivået vi har vært på hjemmebane for å få tre poeng til onsdag. Ja, absolutt. Odd kan jo egentlig melde seg litt på der oppe, de med de spillene de har. Og Bakenga som har bøttet en mål blir litt spennende å se. Nå så det ut som han fikk en liten skade i sist kamp, om han er klar eller ikke. Men Odd er jo et veldig godt elitserielag, så det blir en veldig tøff kamp. Men som du sier da, med den statistikken vi har fått her på Marienlyst nå, så tror jeg de frykter den kampen mer enn vi gjør. Ja, det tror jeg absolutt. Jeg husker fra jeg spilte i Odd at det å komme til Marienlyst, det var ikke noe vi var så veldig... Vi hadde ikke veldig selvtillit her, for å si det sånn. Så jeg tror garantert de ser på det her som en veldig tøff kamp, og kommer til å ha veldig respekt for oss. Og så handler det om for oss å restituere godt nå, og bare kjøre på videre, egentlig. Ja, vi må jo bare tenke på oss selv. Vi må jo, altså, sånn vi har spilt her hjemme, så... Vi skal jo bare fortsette. Da blir det jo poeng. Selvfølgelig. Det er ikke mange lag som klarer å stoppe oss, da vi er på vårt beste, sånn som vi har vært hjemme i år.
Nei, jeg er veldig enig. Og, men likevel så må vi snakke litt om Odd. Du har jo vært der lenge. Det er noen år siden nå. Du kjenner jo nok en del spillere der enda. Sikkert litt i treningsteam og sånn. Hvordan tror du de kommer? Altså, hva tror du de sin inngang til kampene? Nei, når jeg spilte i Odd så var det alltid veldig fokus på selv. Lite fokus på motstander, så de kommer garantert til å komme høyt ut i og prøve å angripe. Så gjelder det for oss å prøve å ta tak i kula og liksom nekte de og spille sitt spill. Så de kommer nok til å ha fokus på seg selv og sitt spill. Og så blir det egentlig en kamp der begge lager fokus på seg selv og sitt spill. Så bygger egentlig opp til å bli en veldig kul fotballkamp. Det kan bli en veldig morsom kamp det. Det pleier jo egentlig å være det også. Vi hadde jo en morsom kamp i Skien i desember i fjor. Det var deilig. Ja, stemmer det. Hat-trick der. Ja, nei, jeg husker jo den godt selvfølgelig. Men nei, vi gleder oss veldig til kamp på onsdag. Ny hjemmekamp. Vi har jo, som sier, ikke tapt hjemme i år, så vi må fortsette den streaken der. Det er viktig både for oss og supporterne og hele klubben. Ja, absolutt. Så vi har trua på 3 poeng vi til onsdag. Ja. Da gjenstår det bare quizen vår. Sist gang så var det en YouTube-bruker med navnet Highfly som gjettet riktig. 2-1 mot Stabæk. Ja, flyr enda høyere nå. Han flyr enda høyere nå, så han får jo da en sånn her som han bare kan komme og hente her på stadion. Quizen denne gangen her, det er faktisk hvor mange strafferedninger har William Myhra for godset? Jeg kan røpe så mye om at det er i hvert fall en. Jeg husker en i går i hvert fall. En er det, ja. Ja, nei, men hvor mange strafferedninger har William Myhra for godset? Det er bare å kommentere under, eller på YouTube, eller på Facebook, eller der du ser denne videoen. Og så må jeg bare si tusen takk for at du kom. Takk for at jeg fikk komme, det var kjempetrivelig. Ja, det var veldig koselig. Nå må du hjem, la det godt opp til kampen. Masse lykke til. Takk. Så sier vi bare tusen takk for nå, og så ses vi før neste hjemmekamp. Takk.